Smil og vær glad. Alle passer på at du smiler og er glad. Velkommen. Det står tre snudde brikker på rad. Og her nummer fire. Dagens idé, folkens. Avholdsmannen. Yo! Yo! Avholdsmannen. Hvem er det? Det er en fyr som kommer for å snakke litt om alkohol. Og syns det blir alt for mye drekking i jula. Ja, han er gøyal. Han er der, ja. Nummer én fan av livet. Max edru. Han er helt edru. Veldig ryddig. Veldig ordentlig. Ja. Nesten sånn som nå. Ikke skyt meg. Det her, ja. For alt skal ned, ja, Lars. Ja. Tenker det. Tror det er lurt, det. Ja. Vi har venta på han i ukevis. Den eneste edru i lokalet. Avholdsmannen. Livet! Livet! Kom igjen. Livet! Folkens, jeg kom dit for å snakke om edruhelhet. Hva heter det? Men jeg føler at det her blir for seriøst. Hva om du heller er på en fest og skal bevise at det er kult å være edru også? Ja. Og så bare nummer én fan av livet, men også fitte. Er du fan av livet, kompis? Ja. Du er nettopp, ja. Så du er den typen som nyter disse edle dråper? Ja, det er noe der. Mm. Man kan sette pris på livet, kompis, og være edru samtidig som man kan kose seg med fitte. Er det det du tenker? Ja, det er kjempebra. Det er bra. Hva sier du, Lars? Ja, fitte er moro, det. Den var De beste ølkunstnerne, ikke sant? De sier at det er en grunn til at du skal drikke skumme, for det er der smaken ligger. Den er så mørk at jeg ikke ser lyset gjennom glasset engang. Ja, det var det eieren sa òg. Han tok livet sitt. Det er en jævla trist historie. Det var Amundsen, det. Takk for i dag, Lars. Ha en fortreffelig aften videre, folkens. Jesus. Mm. Det var vond, Lars. Er vond? Ja, den her var vond, altså. SS. Smak av død. Hvordan er det på ti? Går det treigt, eller? Jeg har vært 100% edru i løpet av ti år.